وسلم. Inshallah vi skal lese et dikt som er tatt ut fra forskjellige dikt av de lagde Rahman og Salam og oversatt til norsk. Hvor det er mulig prøve å lese med meg, inshallah, til å få mest mulig baraka. Sallu ala al-habib. Kongen av profetene, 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 bedre enn denne beste, hvem er det? Høyere enn denne høyeste, hvem er det? Kongen av profetene, kongen av profetene, kongen av profetene, kongen av profetene, denne meste kjære for Allah, prinsen for begge verdener, hvem er det? Denne meste kjære for Allah, prinsen for begge verdener, hvem er det? Kongen av profetene, kongen av profetene, kongen av profetene, kongen av profetene, normale til aulia, så til profetene, nå til den beste, hvem er det? Normale til aulia, så til profetene, nå til den beste, hvem er det? Kongen av profetene, kongen av profetene, kongen av profetene, kongen av profetene, uten tvil gir han og hjelper troende med tillatelse fra Allah, hvem gjør det? Uten tvil gir han og hjelper troende med tillatelse fra Allah, hvem gjør det? Kongen av profetene, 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 hvor alle vil se idhabu ila ghairi, denne som vil se anallaha, hvem er det? Hvor alle vil se idhabu ila ghairi, denne som vil se anallaha, hvem er det? Kongen av profetene, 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 når de ankommer på dommedagen, måtte det bli sagt til meg, si, hvem er det? Når de ankommer
dommedagen. Måtte det bli sagt til oss, si hvem det? Kongen av profetene, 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 kongen av profetene.